to off. Enten så får du kaste den, eller så får du høyne den. Jeg synes ikke det en god hånd å limpe, egentlig. Jeg enig, Karin. Uten at det egentlig betyr noen verdens ting. Den rett og slett for svak. Det mange som mener at man skal høyne knappen hver eneste gang I heads-up. Og jeg vil si at det bedre enn å limpe med for eksempel 9-2. Med svake hender, ja. Men man short også, så noen hender kan man også kaste. Helt klart. Det kjennes som Espen ikke enig I det. Nei, for han syner med 7-6 etter at Jonathan åpnet til 800. Oi! Flopper Espen to par. Jonathan flopper et sett I 6-3. Her ble det jo eksplosjon fra de som sto ute. Håper at ikke det har båret helt inn til spillområdet. Kan det være over? Dette minner jo om hånden da Anette Obrestad vant dobbelt WSOP Europe. Da hadde hun sett mot to par, og hun endte opp med å vinne turneringen på den hånden. Mot John Tabatabai. Tabatabai, ja. Stemmer. Og klarer du å komme da her? Her kommer høyningen. Dette her slutt. Her det rett og slett avhengig av... To sjuer I kortstokken for penger de kommer på. Det gjør de nok. Det vi nok garantert at de gjør. Men det nå da, to sjuer I kortstokken, og vi har sett to altere før. Her vi jo all in. All in og call. Da har Jonathan en glimrende mulighet til å bli norgesmester og se på reaksjonen til Espen her. Nei. Den hånda vil han ikke se, men klarer likevel å smile. Vet at han har to outs. Viser veldig god sportsånd her. Så kommer det en firer på turn. Det spar. Det bare Jonathan som har spar på hånda. Kun en syver som kan redde Espen, og den kommer ikke. Og det betyr, mine damer og herrer, at vi har en ny norgesmester. Han heter Jonathan Spæren. Fra Tønsberg. Da fikk Roger Bashir rett til slutt. Da. Han meldte jo før finalebordet startet at dette tar spæren. Tryllekunstneren fra Tønsberg. Espen Aune Solås får med seg en fantastisk fin plassering. Men det Jonathan som får Norgesmester stikkeren.